Far og sønn Antonsen med frisk satsing, også inn i årene som kommer. Om kort tid er de samlet på én stall. Det satser vi på at han skal være her oppe før kulla kommer, da. Så det tror jeg vi skal få til. Det var vel sånn med en gang som jeg satte opp stallen her, så satte jeg opp til 17 stykker, og da følte jeg jo med en gang vi fikk fylt den opp at det var vel liksom for smått, da. Og da sto den siste stallen her ferdig i februar, og da fikk jeg jo også den følelsen, da. Så vi får bare fortsette ekspansasjon, egentlig. Far og sønn, men også gode venner her sammen med hestene. Det er jo pappa, da, men det er jo samtidig en kjempegod kompis, ikke sant, oss, og da, så vi trives i sammen, og da synes jeg det er så kjempefint at vi kan drive i sammen, da, med en ting som vi begge to renner for, da. Nei, sånn som det er nå, så har jo jeg noen få hester selv som jeg trener på min treningsliste, og Gøran har flesteparten av sine her, og på sikt er det vel at det blir mer og mer at kanskje jeg går tilbake til å bli en stallgutt igjen, for nå er det ikke lenge før jeg kommer tilbake med den drakta som jeg begynte med, så jeg er på vei til å lande, men jeg føler at jeg har mye ugjort enda, og jeg heldigvis er veldig pigg og har helsa med meg, så jeg føler meg som en 25-åring enda, så jeg kommer nok ikke til å gi meg på en stund, men jeg synes det er veldig moro å være hjemme og trene hest, og det er vel kanskje ikke så moro å kjøre lenger, selv om det er moro å komme ut med egne trente hester og gjøre det bra, det synes jeg er veldig gøy. Jeg har jo skjønt det såpass tidlig i karrieren min, at hvis du tror at du kan absolutt allting selv, da kommer den ikke forover. Så, sånn for min del, å kunne få med seg pappa, det er en kjempestor fordel. Det går mot en slags ny start for både Cato og Gøran, som har mål om 35-40 hester i trening når alt kommer på plass med den nye fellesstallen. Og sånn sett smiler livet. Men de siste ukene har også vært tøffe. Nylig gikk Katos far, Gørans bestefar, bort, og kort tid før de døde Kjell Arne Pipp Næss, en nær familievenn og medeier i Lionel. Og det får deg til å sette liksom ting i perspektiv, da. Det er vel ikke feil å si at det siste perioden, og selv om stallen også går som tusen, så må jeg jo ærlig si det at det siste perioden også synes jeg har vært for jævlig. Kjell Arne Næss hadde en drøm om å få se Lionel nettopp i Olympiatravet denne helgen, men dessverre fikk han ikke oppleve det. Han døde natt til 5. april, 60 år gammel. Vi vet jo, Pippa, det er veldig moro å komme ut og starte å vise den frem her, men det som var med Pipp, det var at det var jo, fra første dag jeg flyttet til Mysen, så har han vært min beste kamerat, så det er et veldig, veldig, det er jo, jeg har egentlig ikke gått opp for meg at han er borte. Selv om at det var ganske stor aldersforskjell, da, så da var det min beste venn, og samtidig pappa sin også. Hver ene jeg pratet med hver eneste dag. Når Gøran begynte å kjøre, så da måtte jeg også passe hva jeg sa hvis Gøran kjørte dårlig, for det likte han dårlig, så var jo Gøran han tok over til slutt, så det var han som var hans store øyensten, da. Det var vel en av de få tingene da Kjell Arne spurte om, da, for han har aldri liksom sagt noe, altså om vi skal starte der, eller om vi skal vente litt, gjør vi sånn, kanskje vi skal dit eller dit. Og da spurte han om det hadde passa, da, for da var det sjansen hans, da, til å kunne komme, da, og så se på han, da. Og da bestemte vi jo det, og dessverre så skjedde jo det som skjedde, da. Og jeg tror nok det at jeg kommer nok til å kjøre ut der på lørdag med en del forskjellige følelser, absolutt.